Jeg heter Karin Eli Halvorsen, og jeg her for å snakke litt om våre erfaringer med ansatte, egne ansatte familieveiledere, heller enn eksterne kjøp av endringstiltak i hjemmet fra private aktører. Men aller først så tenkte jeg skulle si litt om Drammen og Drammens befolkning. Jeg kommer fra Drammen barnevern. Det 84 ansatte, ikke alle i fulle stillinger. Vi har en barnevernvakt. Vi ca. 70 000 innbyggere i Drammen kommune, og 25% av befolkningen vår er ikke etnisk norsk bakgrunn, 31% av de mellom 0 og 18. Vi jobbet tidligere sånn at vi hadde en bestiller-utøver-modell, og vi tenkte at omlegging til en arbeidsform der vi ikke bestilte tiltakene utenfra, ville være hensiktsmessig for å få bedre kontroll. Før var det sånn at våre saksbehandlere eller kontaktpersoner, de bestilte tiltak eksternt, og vi hadde mange dyktige private tiltak. Men ofte så ble det jo da sånn at bukken til havresekken, fordi den eksterne konsulenten var også den som vurderte behovet for endringer av tiltaksplanen, videreføring av tiltakene, og det var mindre kontroll hos vår saksbehandler i forhold til å kunne vurdere om det var hensiktsmessig eller ikke. Så det gjorde jo også at vi fikk dårligere kontroll på økonomien, og vi fikk veldig lite kompetanseoppbygging i egen organisasjon. Så det vi i første omgang gjorde, det var at vi ansatte familieveiledere i kommunen. Det ble ansatt faste miljøterapeuter, ungdoms- og familieveiledere. De ble ikke i første runde ansatt i barnevernstjenesten. De ble ansatt i en tjeneste som lå innunder forebyggende tjenester for barn og unge i Senter for oppvekst, sammen med lavterskel psykisk helse. Og mange av de som da ble ansatt vurderte at de tenkte det var en fordel at de ikke var ansatt i barnevernstjenesten, fordi at de kunne definere seg selv som psykisk helsearbeidere, og de opplevde at det var en fordel i forhold til relasjonen til familien, og på en måte endringsposisjonen til at de sto utenfor barnevernet. De kunne på en måte presentere at de var fra en annen avdeling. Jeg jobber ikke i barnevernet. De likte den autonome rollen, men utfordringen var å representere og egentlig være et tungt hjelpetiltak i seg selv, og samtidig ikke være ansatt i barnevernstjenesten. Miljøterapeuten kunne få rollen som den snille, og saksbehandleren i barnevernet litt som den slemme, hvis man setter det på spissen. Og det var også noen utfordringer i forhold til det her med åpenhet, fordi journalmessig, taushetspliktsmessig, og ofte hvis det var familier hvor man måtte til retten, så var jo miljøterapeuten sentralt vitne i rettssaken. Og det kunne gi noen utfordringer i forhold til i hvilken grad de hadde vært en ren hjelper tidligere, og nå skulle de på en måte også gå inn i rollen som mer det familien kunne oppleve som en bøddel. Det vi gjorde, det var at vi la om til at hele avdelingen for familie- og ungdomsveiledere ble løftet inn i selve barnevernstjenesten som en egen avdeling. De ansatte ønsket ikke dette, og de opplevde at de ble utsatt for en flytting som ikke de syntes var klok i første omgang. Nettopp fordi de definerte seg som psykisk helsearbeidere, heller enn som barnevernsarbeidere. Så det har vært en tilpasningsperiode fram til nå, og nå fungerer det godt. Det vi har i dag er 12 egenansatte familieveiledere. De har forskjellig bakgrunn, tverrfaglig bakgrunn. Vernepleier, sykepleier, barnevernspedagoger, sosionom. De har familieveileder videreutdanning, de har mastergrad i psykisk helse. Det er mange forskjellige fagbakgrunner. Dette ser vi på som en kjempestor fordel. De har også mye metodefordypning i Marte Meo, COSP, ICDP. Mange forskjellige verktøy å trekke på, og flere har familieterapeututdanning. Ja, da tenkte jeg skulle si litt om fordelene i forhold til dette at vi nå har familieveiledere som er egne ansatte. Det er jo en kort vei til drøfting fra bestilling. Man sitter i samme hus sammen med kontaktpersonene, og man kan samarbeide tett om de tiltakene som er nødvendige å sette inn som hjelpetiltak i familier. Det er mye kompetanse på huset, man har noen å drøfte med. Man kan utarbeide riktigere bestillinger og tiltaksplaner sammen med familien og sammen med familieveilederne. Og det har ført til at det er tettere samarbeid mellom avdelingene på huset, og det gjør også at vi
bygger opp kompetansen i egne rekker. Det er også sånn at man kan arbeide sammen om en familie, en fra en saksbehandler eller kontaktperson sammen med en familieveileder. Og sånn gjøres også våre kontaktpersoner mer kompetente i rollen som endringsarbeidere. Mange av kontaktpersonene hos oss var nok vant til å ha en mer byråkratrolle. Og det har vært en omstilling. Mange liker det godt, noen har syntes at det er uvant. Og har på en måte likt det å kunne sette bort oppdrag eller i en bestiller-utøver-modell og sette bort familieveiledningsoppdragene. Samtidig så tenker vi at det er kontaktpersonen som følger familien og som vurderer på en måte alvoret i behovet for videre tjenester. Og det er bra at de er tett koblet på, også når en familieveileder jobber i familien. Dette at vi kan steppe inn for hverandre og sikre kontinuitet i oppfølgingen når en kontaktperson samarbeider med en familieveileder, er en stor fordel. Vi får bedre kontroll på praksisen vår enn vi hadde når vi kjøpte tjenester fra eksterne konsulenter. Vi vet mer nivået på tjenestene, og vi kan gi felles veiledning til alle familieveilederne sammen. Vi har gruppe for familieveiledere fra ATV, altså Alternativ for vold, og vi har gruppe blandet med kontaktpersoner, som gjør at kontaktpersonene også får formidlet noe om barnevernloven, som kanskje ikke alle familieveiledere var like innforstått med. Og familieveilederne får formidlet mye om hva de står i sin jobb, som kanskje ikke alle kontaktpersoner var like kjent med. Så de får økt forståelse for hverandres roller og oppgaver. Det vi også har innført, som gjør at vi får mer enhetlig praksis enn vi ville hatt hvis vi kjøpte tjenestene eksternt, er at alle nå bruker FIT, altså dette med feedback-informerte tjenester. Og alle familieveilederne har hver sin iPad, og de kan fylle ut sammen med familien, og vi kan følge opp tettere på effekten av de tiltakene våre. Vi har allikevel noen utfordringer med å ha familieveilederne i eget hus. Dette at vi gjerne skulle hatt flere. Vi skulle gjerne hatt bedre kapasitet. Og avdelingslederne må samarbeide tett og følge tett opp i forhold til hvor skal nivået på tjenester ligge, hvor lenge skal man være inne, når det minner mer om kompensering enn om endringsarbeid. Og hvordan skal vi utnytte de ressursene vi har, sånn at det blir en viss gjennomstrømning på oppfølgingen av familier, at ikke man bruker opp familieveilederne for få familier. Vi bruker også våre familieveiledere inn i et tiltak som vi kaller akutt familieteam. Og vi ønsker jo å plassere færre barn ut av hjemmet enn det som var tradisjonen tidligere. Vi ønsker å kunne sette inn tunge tiltak i stedet for å hasteplassere barn. For vi så også at en del av de barna vi faktisk hasteplasserte i akuttsituasjoner, de ble tilbakeført etter ganske kort tid. Så det vi har gjort er å bruke en del av kapasiteten fra våre familieveiledere inn i noe vi kaller akutt familieteam. Og det vil si at hvis vi får en henvendelse, eller vi har en familie hvor det er en akutt situasjon, så kaller vi først sammen et akutt kompetanseteam som kan sitte og drøfte en situasjon og snakke med barna, snakke med foreldrene, forsøke å sortere ut hva som er situasjonen. Og hvis vi tenker at man kan sikre barna godt nok gjennom å sette inn intensive tiltak i familien, heller enn å flytte barna ut, så kan vi bruke våre familieveiledere inn der. Det vil si at de kan starte samme dag eller dagen etter. Vi kan samarbeide med barnevernvakta, sette inn barnevernvakta på tilsyn i hjemmet. Og man kan jobbe intensivt med en familie, og veldig ofte handler dette om familier der det har vært utøvd vold mot barna. Og akutte familieteam arbeider da først og fremst med sikring og med stabilisering og etter hvert endringsarbeid i familien knyttet til å gjøre omsorgssituasjonen trygg og god for barna. Akutt familieteam tar også en del av vår kapasitet, og en utfordring vi fremdeles har er at
Familieveilederne er jo ikke egentlig ansatt på noe døgnturnus. De er i vanlige dagjobber med fleksibel arbeidstid, og vi forskyver arbeidstiden en del. Men på sikt så ønsker vi oss et mye mer operativt familieveilederteam, og for så vidt også alle kontaktpersoner, at vi har en bemanning som kan jobbe mye mer når familiene trenger det, mer enn i vanlig kommunal kontortid. Alt i alt så vil jeg si at det at vi nå har våre egne familieveiledere er en stor fordel for Drammen Barnevern. Vi har mye bedre kontroll på tjenesteproduksjonen. Vi har mye tettere samarbeid mellom kontaktpersoner og familieveiledere. Vi bygger opp kompetansen internt på huset. Det er nødvendigvis ikke billigere, men vi har bedre kontroll på økonomien, og vi har bedre kontroll på nivået på de tjenestene som vi leverer til de familiene som trenger det.